Mens alle finner plassene sine, så skal jeg bare kort si litt om hvem jeg er. Jeg har bakgrunn fra journalistikk, har vært leder i Norsk Journalistlag, har vært assisterende generalsekretær i Røde Kors, og er nå generalsekretær i NOAS, Norsk organisasjon for asylsøkere. Og NOAS er en organisasjon som har sterke meninger om det vi skal diskutere nå, men jeg skal forsøke mest mulig å sette den hatten av meg, og så skal jeg prøve å hente tilbake Røde Kors nøytralitetshatten min, og forsøke å bidra til en så god diskusjon som mulig her i dag. Det er jo en persons fortjeneste eller ulykke, alt ettersom man ser det, at vi er her i dag og diskuterer akkurat dette. Maria Amalie, de fleste av dere vet antageligvis det, at hun er nå ute fra Trandum og er tilbake igjen i Oslo. Hva Høyesterett kommer til å si, om de kommer til å behandle anken fra politiet om at hun skal tilbake på Trandum, det vet vi ikke før kanskje i morgen eller senere i denne uken. Og hva som videre skjer i saken hennes, det vet vi heller ikke. Men det vi vet er at hun og hennes sak har satt søkelys på en del problemstillinger som hun er både typisk og ikke typisk for. Og før jeg gir ordet til paneldeltakerne som skal få lov å introdusere både seg og hvor de er i disse problemene, og også kanskje si litt kort om de har selv, noen av dem har i hvert fall det, en personlig relasjon til Maria, som også kan være interessant for oss å vite i den videre diskusjonen og kjenner hennes sak ut fra det. Men bare i hvert fall noen problemstillinger som jeg har notert meg, at denne diskusjonen etter pågripelsen av Maria og det at hun skrev boken og satte søkelys på en del ting, det er jo papirløse. Hvem er de, og hvor mange er de, og hvorfor er de det? Hvordan blir man papirløs? Hva gjør at man eventuelt får asyl, ikke får asyl, eventuelt vurderes for humanitært opphold på humanitært grunnlag? Hva skjer ved utvisning? Hvorfor utvises noen, og hvilke konsekvenser har det? Muligheten for å skifte kø når livet endrer seg, det utvikler seg jo for de fleste, og det gjør det også for papirløse. Og man da er i en annen situasjon enn da man ble papirløs. Hva skal da til for å bytte kø og komme over et annet forhold til Norge, hvis det er mulig? Hva betyr det å legge barns beste til grunn i asyl- og flyktningepolitikken? Og hva vil likhet for loven bety? Hva er det man legger i det når man opererer med begrepet likhet for loven i asyl- og innvandringspolitikk? Dette er noen av de spørsmålene som jeg håper at vi sammen med panelet i dag skal komme innom og få litt bedre kjennskap til og litt bedre forståelse av. Jeg har lyst til å starte med deg, Thomas Dylan Eriksen, som sitter nærmest meg. At boken til Simen Sæther ble nevnt, den fikk veldig positiv omtale, men den solgte alt for dårlig, men den kan fremdeles leses. Og det er en spennende bok hvis man vil ha et metaperspektiv på Norge, som ikke bare handler om at vi klager over hvor fælt det er her, fordi boken handler bare indirekt om Norge. Altså, han kommer litt inn på Norge i starten og slutten, ellers er det Venezuela og Gulfstater og andre oljerike land, og hvor vi ser Hugo Chavez som en sånn Venezuela svar på Karl i Hagen, ikke sant? Turkmenistan, altså et land som, hvor man også, jeg mener, har veldig mange likheter i politikken og i det nasjonale selvbildet som i Norge. Og det er ganske spennende, altså det som jeg har til å ha hatt en hvit diskurs, altså ideen om at det er massevis av svarte folk i verden som står i kø for å invadere slektsgården og stikke av med arvesølvet. Og om slektsgården Norge nå er i ferd med å bli oljeplattformen Norge, det er et annet spørsmål, så det er litt mer en metaproblematikk som ligger litt under her, altså hva slags
Hva vi bruker oljepengene til, hva slags type verdier vi ønsker å fremme, hva slags moralske idealer vi har for resten av dette århundret. Så det det noe som ligger litt over, men også så til det konkrete. Det jo en, det jo den, det jo en situasjon altså, som vi har i veldig mange land, hvor det folk som innvandrere, men som av forskjellige årsaker ikke juridisk har rett til å være i landet. Altså det kan være turister som har hoppet her, som har glemt å reise hjem, eller studenter som har fått seg en jobb i oppvasken på en Kina-restaurant, ikke sant, og blitt, eller noen som har vært innom på gjennomreise og stoppet, og så har de kanskje fått en kjæreste eller fått en jobb gjennom et uformelt nettverk, altså den type ting. Og noe av det jeg synes mest enestående med Marias historie og hennes foreldres historie, at denne uformelle sektor lever i beste velgående i Norge. Så politikerne liker jo ikke å høre dette, men at det en ganske stor uformel sektor, med andre ord at det større fleksibilitet i dette samfunnet enn vi klar over. Og det hennes bok og det hennes livshistorie forteller meg, det ikke men først og fremst at den norske staten så fæl, at byråkratiet ansiktsløs, og at det en bøyg og den type ting, og at det ikke tas menneskelig hensyn i byråkratiet, for det sier jo nesten ingenting om. Det får vi bare litt indirekt gjennom boken hennes, men det at det der ute finnes tusenvis av mennesker som villige til å ta noen sjanser til å gå ut av sin vei, og til å være med på et lovbrudd, indirekte, ved å hjelpe mennesker som egentlig ikke skulle vært der. Fordi den menneskelige rettferdighetssansen går foran lovens bokstav, og en streng tolkning av lovens bokstav. Og det synes jeg en enestående ting, og så vitter om at her ute i dette samfunnet så finnes det også omtanke om det betyr at et menneskesyn som ganske utbredt, som går ut av nordmenn, smålige og kjipe folk som bare vil trekke stigen opp etter seg og ikke vil ha innvandrere, og hvor de største partiene konkurrerer om å være strengest, det stemmer ikke. Det stemmer nok for noens vedkommende. Og det kan bygges opp av mediene, hvis de forteller riktig historien på den riktige måten, trykker på de riktige knappene. Altså, jeg synes jo ordet menneskesmugling blir brukt på en interessant måte nå for å holde folk ute. Ja. Og dere jo offer for menneskesmugling, så kan ikke slippe inn. Så det man sier til en del folk. Det veldig interessant, altså. Hvis man går litt etter sømmen, så ser man at de man påstår er offer for menneskesmugling, de har satset alt de eier og har, og lånt penger for å komme seg til et sted hvor de kanskje kan få en fremtid og sende noen penger hjem sånn at familien har noe å leve av. Og så blir det avvist ved grensen fordi det offer for menneskesmugling. Legg merke til hvor altså, det en overveldsk nytale her, som vi skal være litt oppmerksom på, tror jeg. Og som spennende å forske på også, selvfølgelig, fordi noe av det jeg er interessert i som forsker har å gjøre med statsborgerskap, og hva som skjer med de som ikke har statsborgerskap. For de har heller ikke rettigheter. Menneskerettigheter for en veldig stor del knyttet til statsborgerskap. Det også, skal jeg si da, ett minutt om Marias historie, ja. Altså, det de er ikke... De er ikke asylturister, ok? Altså, hvis man bare vet litt om hva slags liv de kom fra i Kaukasus, så forstår man at de flyktet ikke for moros skyld for å se verden. Eller fordi de tenkte at de kunne tjene mer penger på å jobbe som treskjærer i uformelt sektor i Norge enn å drive vodkafabrikk og hotell og restaurant i Kaukasus. Altså, det var ikke for moros skyld, det var en helt reell flyktsituasjon. Altså, hvor de bodde i en kjeller i Moskva ganske lenge, helt til Maria sa at foreldrene sine var sånn 14 år. 13-14 år, at nå kan vi ikke gjøre dette her, nå må vi dra et annet sted. Og reiste videre, og har altså levd midlertidig og under jord, og gjort nytte år siden. Vaskejobber, altså gjort alle mulige ting. Så jeg ekstremt imponert over hva den familien har gjort og fått til. Og vi kan godt komme tilbake til det, men jeg synes ikke vi primært skal snakke om enkeltsakene, vi skal snakke om det prinsipielle, altså hva med de papirløse. Veldig mange av dem gjør en samfunnsnyttig innsats. De har lyst til å komme inn i systemet, betale skatt, få lov å kjøre bil, kunne dra med danskebåten, kunne ha et visakort, altså en tid som relativt selvfølgelig for de fleste av oss, enten vi urnorske eller første eller andre eller tredje generasjons minoriteter, men som altså ikke rettigheter som papirløse har. Mange land har ordninger som gjør det mulig for folk å bli legalisert etter en stund hvis de oppfører seg ordentlig. Norge har ikke en slik ordning, og det kanskje på tide at vi finner. Tusen takk. I forhold til å klargjøre relasjon til Maria, det kanskje også liksom i forhold til neutralitet, så var jeg da sammen da ble pågrepet. Så sånn sett er vi altså ikke nøytral i forhold til hvordan politiet gikk frem der og da. Sånn sett så er det en liten oppreisning nå å lese lagmannsrettens ord om politiets fremferd, som manglende musikalitet og manglende fingerspitsfølelse. Det er en litt ujuridisk formulering, men en liten av bestemten, kanskje. Men det jeg vil si er at det Maria-saken har vist er jo et system som i stor grad langt utover politiet mangler musikalitet. Altså, det er et system som skorter ganske grunnleggende på evnen til å ta menneskelig hensyn i en del tilfeller. Denne formuleringen fra Simen Sæther om at en oljestat som Norge må gjøre seg grusom, jeg er litt sånn usikker på den der med må. Jeg er litt sånn usikker på om vi er fullt så tvunget til det som vi fremstiller det som. La oss begynne med den faktiske loven, da. Altså, man har fått inntrykk av at noen politikere har kommentert at
at det kunne ikke skje da at Maria skulle få avslag. Det at hun beslutter. Jeg har lest noen tusen asylvedtak de siste årene, og Maria kunne like gjerne få dommen som avslag. Det er faktisk tusenvis av vedtak hvert år som kunne gått den andre veien enn det det går. Hadde Maria blitt innkalt til et nemmøte, for eksempel, flere vært med på avgjøret saken, så kunne dette godt ha blitt en innvinkelse. Å late som noe annet er simpelthen feil. Så sier det til og med norsk lov åpne for et helt annet utfall enn det man fikk her. Hvis det, man får inntrykk av at det var liksom den eneste måten å gjøre det på, er det virkelig den eneste måten å gjøre det på at man ikke skal innkalle en person som kommer som mindreårig til intervju, at man ikke overhovedet skal møte henne, så hun kan fortelle om sin sak. Jeg har vondt for å se at det liksom den eneste måten dette systemet kunne møte Maria på. Det ingen nødvendighet i dette her. Det også vanskelig når man ser Maria på bakgrunn av hva som skjer i andre land, som min sidemann var innom. Og hvor man vet at i store flertall av Irland så har man hatt regulariseringsordninger, og de har vært dels svært omfattende. Selv hvis man ikke går inn på Spania, hvor de i siste omgang har oppholdt til 570 000 papirløse, hvis vi holder oss til de landene som ligner oss litt mer enn Spania i forhold til størrelse om Jan. Sverige ga opphold til 17 000 papirløse i 2006, Nederland til 30 000 papirløse i 2007, Belgia til 25 000 papirløse i 2009. Og der er det snakk om ting som kommer i tillegg til de vanlige asylprosedyrene i de landene. Det er da det som skjer omkring oss, men her så får vi et inntrykk av at det vil være katastrofe nærmest hvis en ene person, Maria, skulle fått opphold, skulle fått en annen skjebne. Og jeg synes på en måte regjeringen så langt har sluppet litt lett unna med å gi inntrykk av at dette er den eneste måten vi kan gjøre det på. At dette er den eneste måten vi kan møte de papirløse som lever i ganske stor elendighet en del av dem i Norge. Papirløse som har vært her i inntil 17 år. Hadde vi vært i ganske mange andre land, så ville de antagelig ha fått opphold inn nå. Og da synes jeg faktisk vi må få litt sånn klart svar fra regjeringens side på hva er det som er annerledes med Norge? Hvorfor er det umulig for oss å gjøre det som andre land omkring oss gjør? Hva er det som gjør oss så spesielle? Er det fordi vi har mer penger som vi passer mer på? Altså, hva er det dette egentlig går på? Antall papirløse i Norge er nok langt mindre enn det det har vært i disse landene her. Så en sånn norsk regularisering vil være mye mindre enn det for eksempel Sverige, Belgia, Nederland. Så hva er den konkrete grunnen for at vi ikke kan gjøre det? Hva gjør oss så snåle? Hva gjør at det er de andre som skal ta humanitære hensyn, og ikke oss? Takk. At jeg er da SVs ordførerkandidat i Oslo, og grunnen til at jeg engasjerer meg så sterkt i asylpolitikkdebatten, det er fordi jeg har jobbet i mange år i Redd Barna med asylpolitikk. Jeg vet hva dette handler om. Jeg har truffet mange barn som bor på asylmottak rundt omkring i Norge, og jeg har sett og erfart hvordan asylpolitikken rammer enkeltmennesker, og hvordan også vår asylpolitikk, både under denne regjering og tidligere regjeringer, bryter med det jeg tenker på som det kanskje viktigste, nemlig det som går på å ha skikkelig verdier, altså vise humanistiske verdier, vise at vi tar hensyn til menneskerettigheter og barns rettigheter. Maria Amelie-saken er for meg et eksempel på en asylpolitikk som jeg mener er både uanstendig, uakseptabel, og at den også bryter den utlendingsloven som Stortinget selv har vedtatt. Det er to måter å få asyl på i Norge. Det ene er at du kan få beskyttelse i Norge hvis du oppfyller kravene til flyktningekonvensjonen. Og det andre er at dersom du ikke oppfyller kravene i flyktningekonvensjonen, noe for eksempel svært få barn gjør, for flyktningekonvensjonen er sånn skrudd sammen, så kan man altså gi opphold på humanitært grunnlag dersom det er sterke menneskelige hensyn som tilsier det. Så har i tillegg Stortinget sagt, etter press fra sivilsamfunnet, at når det gjelder barn, så er det slik at dersom barn har tilknytning til riket, sterk tilknytning til riket, så kan det også tillegges vekt, slik at både barn og barns familie kan bli. For meg er det slik at det som nå har skjedd med Maria Amelie, både måten pågripelsen skjedde på, og det som også i etterkant har skjedd, det er et eksempel på denne inhumane flyktningepolitikken. Jeg skal nevne et par tre andre eksempler, fordi Maria Amelie-saken er både en enkeltsak som er spesiell, men den har også noe likhetstrekk. For vel en uke siden, lenge før vi fikk denne folkelige mobiliseringen som jeg er veldig glad for. Lenge før det, så var det altså 52 irakiske flyktninger som ble uttransportert fra Norge. De ble hentet midt på natten, mange av dem,
og titals av de var barn under 18 år. Og flere av de barna hadde bodd i Norge fra 5 til 10 år. Da var det ingen som reagerte.